God dag, og velkommen tilbake til Lindalandet. Nå, endelig, har jeg tenkt å ta i bruk pallekarmene. Og det første jeg har tenkt å putte oppi her løk. Jeg har en pakke med sjalottenløk og en pakke med vanlig løk. Skal vi se, den vanlige heter gul kepaløk. Og så det da sjalottenløk, golden gourmet. Det som med løk, at den trives i godt drenert jord og fuktig jord. Så jeg håper jo at disse kassene her med å holde på fuktigheten, på grunn av at vi har bygd opp som et hyggelbed med hyggelkultur. Løken glad i mye sollys, og det får den jo her. Og da tenker jeg å sette i gang. Jeg tror alt klart til å begynne. Jeg har med boka mi, for det som med løk og masse andre grønnsaker man skal så og plante, det at de bør ikke stå på samme plass år etter år. Så derfor så kan det være greit å ha en sånn liten huskelapp, skrive ned. Vi tror vi skal huske, men det ikke alltid vi gjør. Så jeg skriver opp for sikkerhets skyld. Greit. Så da skal jeg sette i gang. Da tenker jeg at i denne kassa her, da kan jeg begynne med sjalottløken. Og disse knollene litt større enn den vanlige løken. Så da blir det ikke så mange, skal vi se hvor mange det Jeg trenger ikke å telle gjennom posen. Det jo bare å ta den ut av posen og helle det ut i... Nå kan ikke jeg prate mens jeg bråker, for da hører man vel ingenting. Når man kjøper løk, så står det en liten sånn beskrivelse på hvordan man kan gjøre det. Og det alltid lurt, selv om man har satt ting flere år på rad, så akkurat som man kanskje glemmer noen sånn gode, nyttige tips innimellom. Det som også kan være lurt når man har kjøpt løk, å kjenne etter at de gode og harde. For hvis de myke, da kan det være lurt å kaste de, for det kan være sykdom i dem. Det bare sånn lite tips. Denne her synes jeg så... Den her har ikke jeg lyst til å bruke, for den har litt sånn mugg på seg. Disse andre I hvert fall harde. Jeg synes den så litt sånn rar ut da. Litt skuffende egentlig. Men sånn det. Disse andre ser I hvert fall fine ut. Så blir det, jeg kaster 2, og så planter jeg de. Selve plantene, eller løkene, det skal stå med en sånn, 10-15 cm avstand. Og mellom radene så skal det være mellom 25 og 50 cm. Nå ikke disse kassene sånn veldig breie. Hvor breie det egentlig? Det 90? Jeg litt usikker. Men det jeg vet, det at ispinnen min her, den 11 cm. Så 22, 33, 44, 55, 66, 70 tenker jeg. Kom insektene. Greit. Hva det her jenter? Så da begynner vi. Det kan være lurt å lage en sånn liten opphegning som man kan sette løken ned i. Men siden
jeg ikke har så veldig mye jord oppi her. Altså, jeg har nok jord, det er ikke det. Men jeg kom heller på at i stedet for å bruke jorda som er her, så har jeg heller tatt med en bøtte. Så jeg kan lage en egen opp. Ja, de er her. Nei. Ok, så da lager jeg heller en opphøyda, hva de sier for noe? En opphøyet. Sånn, og så lager jeg en til på andre siden. For da holder det med 2 ranker med, eller rekker, jeg sier ranker, rekker med løk oppi pallekarmen. For oppi her så kan jeg også sette andre ting. Sånn som imellom her er god plass til å sette for eksempel salat, reddiker, for de trives godt sammen, gulrøtter. Nå vet ikke jeg helt om jeg skal sette gulrøtter i disse karmene, fordi det er litt grunt. Og så er også gulrøttene litt på den måten at de, hvis det er god gjødsel, kompost, så kan røttene spre seg litt på gulrøttene, for de søker den gode komposten. Og det skjønner jeg godt. Det er mye å gjerne ha, men da kan du få disse her gulrøttene som splitter seg. De er like gode. Spiller ingen rolle. Jeg får tenke litt på det, hva jeg gjør. Greit, da skal vi sette første rekka med løk. Nå har denne her begynt å spire litt. Man kan også forspire løken inne, men det har ikke jeg gjort. Stein tar vi bort. Da begynner vi å sette de første løkene. De settes sånn cirka alt fra 2 til 5 centimeter ned i jorda. Og spissen, den skal opp. Så var det denne avstanden da. Hvor gjorde jeg ispinnen min? Der. Nå blir det sånn cirka. Men la oss si det er en 10 til 15 centimeter mellom. Og så må man også huske det på det med løk. Det er at hvis man setter de for tett, da får du mindre løk. Så hvis du vil ha en stor, fin løk, nå blir ikke sjalottløk så veldig stor da, men den vanlige løken, så hvis du vil ha det litt store og frodige, da gir du de mer plass. Det er liksom som noen mennesker trenger mer plass. Så dekker vi til med jord. Så at jeg skal slippe å huske alt, da har vi disse her fantastiske ispinnene. Da skriver jeg bare her hva jeg har satt her og der, og da husker jeg det. Eller da trenger jeg ikke å huske det, for da har jeg jo faktisk skrevet det ned. Alltid lurt. Da er det bare å skrive hva jeg har satt. Den var litt tjukk. Jeg tar den. Altså jeg bør huske det da, men
Jeg kan jo bare se på denne videoen hvis jeg har glemt det. Og så datoen i dag. Og så bare tre ned i der. Sånn. Så må jeg si det da. Jeg har fantastiske kollegaer, så jeg er veldig heldig. Så her en dag så satt jeg med en av kollegaene mine, og hun spanderte en is på meg. Da smelter hjertet mitt, vet du. Og da vet jeg også at hvis jeg begynner å gå litt tom for disse ispinnene, så vet jeg hvem jeg kan spørre om å hjelpe meg å spare på ispinner. Skal vi se. Sånn. Jeg setter den der, for da husker jeg liksom at her går grensa. Da tar vi neste. Og siden løken ikke krever sånn veldig dyp jord, så passer den veldig godt å sette i pallekarmene. Så jeg gjør det samme her. Jeg lager to rekker. I år prøver vi å dyrke løken i pallekarmene våre, og det blir spennende å se hvordan dette prosjektet utvikler seg gjennom sesongen. For dette er jo helt nytt for oss, at vi har bygd opp disse pallekarmene med hyggelkultur. Så vi vet jo egentlig ikke om løken trives i det. Så det blir spennende. Den kaster vi. Samtidig så er det alltid litt prøving og feiling når man dyrker. Altså, noen år går alt etter planen, og andre år, ja, så lærer man noe nytt. Da var det 2 kasser. Så da skal jeg finne litt mer jord. Og gyve på kasse nummer 3. Og her er det så mye løk, så jeg har vel løk til alle 5 kassene. Da er det bare å fortsette. Noe av det fine med å dyrke løk selv er også at man får et helt annet forhold til maten. Når man har satt den selv, fulgt veksten gjennom sommeren og til slutt høstet den, så smaker den på en måte litt ekstra godt. Det er kanskje noe av det beste med hele kjøkkenhageprosjektet egentlig. Og så er det jo dette med forventningene. Akkurat nå ser det kanskje ikke så imponerende ut. Bare noen små løk som blir stukket ned i jorda. Men om noen måneder så håper vi at disse pallekarmene er fulle av grønt liv og store løk som er klare for høsting. Her var det veldig høyt. Men da er planen å bruke litt av den jorda som vi gravde opp fra hullet her. Så vi kan fylle opp på bakken her hvor jeg står nå. Så rekker jeg kanskje opp. Jeg rekker jo opp nå da, det er ikke det. Der. Så en rekke til her. Her ser det ut til at jeg får løk til overs. Da kan jeg sikkert sette de et annet sted som kan kanskje hjelpe noen gulrøtter da.
Dette er jeg faktisk veldig spent på. Nå synes jeg den var veldig myk, så den tar vi bort. Så var dette her med å fjerne de som var myke, for de kunne ha sykdom i seg. Så da er det jo ikke noe man trenger å risikere. Og det kjenner man jo veldig, hvis man bare klemmer litt på de før de setter dem i jorda. Der. Da har jeg fått planta den løken jeg hadde plass til i disse kassene her. Og så skal jeg finne på et eller annet å så. Så det kan jeg tenke på litt til i morgen. Alt må ikke gjøres samme dag. Det begynner å bli kaldt. Sola har gått ned. Og så skal jeg finne ut hva jeg kan bruke som jorddekke. Og jeg har en liten annen, et annet lite tips som jeg også kan bruke som jorddekke. Og det skal jeg komme litt tilbake til senere. Så da kan dere vente i spenning. Da skal jeg finne vannkanna, fylle opp med vann og vanne godt før jeg tar kvelden. Da skal det vannes, og etter hvert så skal det også komme et jorddekke. Og det handler egentlig bare om å dekke jorda med organisk materiale, i stedet for å la den ligge bar. Det kan være gressklipp, løv, halm, gammelt høy eller annet hageavfall. Og hva vi finner på, det kommer i en egen video. Fordelen er at jorda holder bedre på fuktigheten, og spesielt på varme sommerdager. Og samtidig så hjelper jorddekket til med å holde ugresset litt nede. Og etter hvert så brytes materialet ned og gir næring tilbake til jorda. I naturen ligger jo jorda nesten aldri helt naken. Det er alltid blader, planter eller annet organisk materiale som beskytter bakken. Så jorddekket blir egentlig en måte å prøve å jobbe litt mer sammen med naturen på. Og så synes vi det er litt fint også. Ja, å kunne bruke det man allerede har tilgjengelig her på småbruket. Takk for at du så på, og takk til alle dere som abonnerer. Og hvis du ikke abonnerer, men liker det du ser, så abonner. Og vi blir alltid glad for en tommel opp. Selvfølgelig, det setter vi alltid stor pris på. Så håper jeg du likte denne videoen. Vi ses igjen i neste video. Fortsettelsen her, hva som skjer videre. Takk for nå. Ha det! Jeg må ikke glemme å skrive hva jeg faktisk har satt her.